Lange? Ja, jeg tror det er lange. Skulle noe gjette, så har vi sagt en 4-5 kilo. Det er stort. Lange på 4-5. Der har vi den, ja. Ja, for lange. Ser jo relativt riktig ut. Ja, første fisk. Ja. Ja da. Sånn. Må han ta være rolig. Elegant. Just hanging around. Ja, ja. Ja, da har vi den. Er det pers på lange? Uten tvil. Uten tvil. Ja, ja. Veldig gøy. Ikke verste. Sett deg sjøbein. Det er lunga, ja. Grei mat da. Fin mat. Det var jo det som var målet. Det var lodd. Han har knappet loddet, ja. Han har tatt loddet mitt, den slasken der. Det var det snilt gjort da. Jeg vet ikke helt hvem som er kjipest med hvem her akkurat, men... Jeg tror du fikk svaret der, kanskje? Ja. Kommer noe her. Der nede kommer noe. Det er bromsa. Ja. Unøgd? Ikke veldig imponerende. Nei, nei. Men, men. Ikke noen svære greier. Nei, det er det ikke. Dagens største, tror jeg. Det gjorde ikke så fort 0-3, bare. Long down there it comes. Ikke noen monster det heller. En lille en. Det er maten der også, Peter. Ja. Det er maten der også. Ja. Åh! Det er den største dyr i dag. Med god margin. Det er jo tre i samme size. Det er gulvet i vannet her. 6 meter, og så kommer den da! Oi, oi, oi! Det er en H-jel, faktisk. En H-jekel? Å, du, det er vel en syn. Vi size på den også.
Snakkes. Nei, slapp. Filleren! Det kjentes fint ut. Det er lilla lange. Det er lange fortsatt. Det er, lange. Det er nok en lange, du. Leng. Men... Her. Der var nærmest ude lys. Supergodt.